Sør-Afrika er et av mange land hvor Bama kjøper frukt, blant annet druer, sitrus, epler og pærer. Etter at de økonomiske sanksjonene mot Sør-Afrika ble opphevet på begynnelsen av 90-tallet, har landet hatt en kraftig økonomisk vekst, og eksport av landbruksprodukter har bidratt til denne veksten. Samtidig har forskjellen mellom fattige og rike blitt større. Landarbeiderne er blant dem som lever i fattigdom. Lave lønninger, dårlige levevilkår, alkoholisme og sosiale problemer er blant de store utfordringene. Hvis man virkelig skal gjøre noe med problemene i Sør-Afrika, så nytter det ikke bare å følge lover og regler. Da må man ta et skritt lenger. Collers Fruit er en av Bamas leverandører som har tatt mange steg for å bedre livssituasjonen for sine ansatte. Det første vi gjorde i Sør-Afrika, det var å sette oss ned sammen med leverandøren, lytte til de problemstillingene leverandøren dro opp, og ble enige om hva som kunne være en mulig løsning. We explained to them that we want to make a difference for workers, colleagues on our farms and in our packhouses, and we want to do it in a way that will make them achieve their ability, achieve their dreams, but we also want to do it to improve our company. Mange av landarbeiderne jobber og bor på farmen hele livet, i boliger som farmeierne tilbyr. Barna vokser opp her, og de eldre fortsetter å bo på farmen etter at de har gått av med pensjon. The social challenges is quite tremendous in the sense that people find themselves almost in a hole. A place where it's very difficult to get out of. You find that people don't see a future for themselves. They don't feel confident. They don't see a way forward. I discovered that the families were dysfunctional. And for me it was a point of concern because we need functional families to bring up functional children. So I focused on the families to see why are they dysfunctional. And I discovered it was the alcohol abuse. That was my main problem. Over 60% av arbeiderne slet med alkoholmisbruk, og i mange familier var vold og overgrep et alvorlig problem. Ik heb verschrikkelijke drinken. Als het naweek komt, dan drink ik nog erger. En dan heb ik mijn vrouw aangerend, haar geslaan. En dan moet ze het huis vlug met kinders en al. Als ik hier opgehouden drinken, dan zal ik mijn vrouw en kinders verloren. En mijn werk verloren. Want ik heb later zo gedrinken dat ik mij omgegeven mijn werk ook. En mijn vrouw zal mij gescheiden. Barna i disse arbeiderfamiliene var understimulerte og hadde få muligheter for utdanning og utvikling. The parents did not give any attention to their children. They did not take care of the children. Over weekends, children were hungry. You could also see that the people didn't buy food. They spent their money on the alcohol. Det er et stort og udekket behov for oppmerksomhet overfor den enkelte person, den enkelte familie og samspill i familien. Når ikke dette fungerer, så fungerer det heller ikke på arbeidsplassen. For å bidra til endring, utviklet Bama og Collers et helhetlig program med fokus på sosial utvikling, utdannelse og helse. På farmen er det opprettet en obligatorisk barnehage, hvor de minste barna blir aktivisert og stimulert gjennom lek og læring. Skolebarna har nå et tilbud om en skolefritidsordning. Hver dag blir det servert et varmt måltid, og det er ansatt lærere som gir ekstra undervisning og leksehjelp i grupper. Og på slutten av dagen er det sport og uteaktiviteter. På farmen er det også etablert en klinikk som tilbyr helsetjenester og familierådgivning. De eldre møtes på klinikken en gang i uken for helseundersøkelse og sosialt samvær. Familien Daniels er blant dem som har gått til familierådgivning. Og Mike har fått hjelp med alkoholproblemet sitt. Nei, det program var den Bama på plass bekendt.
het mijn leven nog heel wat veranderd en ik was een beter mens af. Met die programma wat op mijn pad gekomen en nou is ik in de laatste tijd meer rustig. Ik was meer de oude Mikey. Maar die 2 jaar wat ik nog opgehouden drank, het mijn leven helemaal veranderd. En die huis het mijn leven veranderd. Mijn vrouw en kinderen zijn niet bang voor mij. Nie. Ons gezels nog zo'n gezin met open harten met elkaar. En ons gaan samen kerk toe. En als van die kerk opkom, dan doen ons weer dingen samen. En ik kan niet zien dat ze liever samen spelen op deze dag. En dan gaan vangen ze ook nog samen. Programmet har hatt fokus på å bygge opp relasjoner i familiene og lære foreldrene hvordan være gode foreldre. In the beginning, they didn't interact with the children. They didn't talk to the children, didn't touch the children. But now, after 5 years, I can see that the parents are blooming into parenthood. And they're doing this concerted effort to love the children. When we started, our children went to school and they were behind because they had very little stimulation or education or help prior to going to school. That breaks down their confidence, and from there on you find that they're slowly going backwards to end up dropping out of school. This program has changed that around. Our children are now ready when they go to school. When they get to the class, they are amongst the best. I found my Lord. By approaching the matter not only for the worker, but for his whole family, and making a difference for the whole family, I think that has helped us to build the trust. Maar nou met die hele proces en alles wat gebegin is, as a lekker verhouding tussen bestuur, werkers en die kinders, alles. I den siste tiden har arbeiderne streiket og gjort opprør ved flere andre farmer i Western Cape-provinsen. Men det lite misnøye på Collars sine farmer. Ons har nooit streik op die plaas. Die verhouding tussen werkgever en werkers is det goed op die plaas. Et av suksesskriteriene har vært å invitere til dialog, lytte og involvere alle parter. Ja, det viktige at vi involverer de som del av en operasjon på en farm. Det gjelder ledelse, det gjelder de ansatte, det gjelder fagforening og også familiene til de ansatte. You need to interact with the people, to communicate with the people, so that they can tell you what their needs are and you respond to those needs. Obama gave us 2 things. One is experience of how to go about, how to approach people, how to talk to people, how to listen to people. Secondly, Obama gave us money to develop this program because it was costly. And without them, we wouldn't have had anything today. For å lykkes på sikt, lokal forankring av prosjektet helt avgjørende. Det nå inngått et samarbeid med landbruksmyndighetene i Western Cape-provinsen, og landbruksdepartementet bidrar nå med midler til prosjektet. We now hope to roll this out to many, many other farms in South Africa. It's not limited to farms that supply colors and Bama. I utgangspunktet var dette et 3-årig prosjekt, men Bama vil fortsette samarbeidet i en tid framover. Vi fortsetter sammen med Colors å bistå i prosjektet. Men målet jo at dette skal også bli en del av den operasjonelle delen til leverandørene. Og at flere leverandører gjør de samme tingene i forhold til sine ansatte. Det er noe vi ser utvikler seg også i Sør-Afrika nå. Prosjektet med Colors har vært en suksess. Men utfordringen i Sør-Afrika så mye større. Landet har en arbeidsledighet på 40%, en minstelønn på 45 kroner dagen, og det ingen tradisjon for lønnsforhandlinger mellom arbeidsgiver og fagforening i landbrukssektoren. Det ikke alle problemer Bama kan gjøre noe med, men det alltid noe vi kan gjøre. Og i Sør-Afrika så har vi hatt anledning til å gå inn i problemstillinger rundt permanente arbeidere og deres sosiale problemer. Samtidig vet vi at fattigdommen blant sesongarbeidere enda større. Selv om Bamas produsenter betaler 25-30% mer enn minstelønn, så lønnsnivået fortsatt lavt. Det partene i arbeidslivet som fastsetter minstelønnen i et land, og det den eneste bærekraftige måten å gjøre det på. Men det vi kan gjøre, det å være oppmerksom på forhold i Sør-Afrika,
å gå inn I forbedringsprosesser sammen med leverandørene våre. Både Colors og Bama opptatt av at samfunnsansvar ikke handler om veldedighet. When we look at our farms and our packhouses, our biggest single cost by far is our cost for blue-collar workers. But it's also the biggest opportunity and the biggest investment we can make. I think this is not charity. This is just the right way to do it. I think it just makes sense that you develop your labor force and that the labor force give back to you. There's this interdependency between the company and the workforce. Forskjellen mellom bistand og det prosjektet her, det at vi knytter alt opp mot den operative forretningsmessige driften. Og den hjelpen vi bidrar med til enkeltpersoner, den får direkte effekt på bondlinjen for leverandøren vår. Og vi får effekten I form av kvalitet på produktene hjem til Norge.